Og der er starten godt, og det er Annika Pettersen med i kjennstil som kliner til. Der er Sara Måne Ekeberg og Sina Nyberg som parter side om side bak der. Se hvem av dem som trekker det lengste strå. Her skal det trås helt inn. Men klart i teten, Annika Pettersen skal få seg god luke nå ned til det neste. Men vi vet i BMX-kanalen som sikkert helt inn til mål. Så er det Sina som har den andre plassen forløpig, men Sara Mali jager bak og har lyst til å gå opp på den plassen også. Men i teten fra Gressvik, Annika Pettersen oppover siste trekka nå, holder seg på hjul. Så går vi inn og tar denne hitseieren for jente 9-10 år.